Ja. Sticker ditt syn. Du for feit for meg, og mora ti med på det verste. Du har så rå stig. Morten, gå og hent læreren min. Da? Jeg kommer seriøst til å slippe denne i hodet ditt. Og jeg tuller ikke. Du tror jeg tuller. Men jeg har tenkt å gjøre det nå, hvis ikke du går og henter laderen, og dette er absolutt siste sjanse du får. Eller du får en smakebit, så du kan forandre mening. Kjenner du dette? Nå gjør jeg det. Okay. En, to, tre.